Bra, så da kan dere bare starte på øving 2, de som vil det, og vi skal være her i dag i øvingstimene og hjelpe dere med øving 2 hvis dere ønsker det, så det bare begynner på den. Det jeg også kan si at her under dokumenter så tok det litt tid da, men der ligger gamle eksamensoppgaver. Der ligger det to siste eksamensoppgaver som er laget med, som er veldig relevant. Og dem av dere som vil gjøre litt ekstra oppgaver, begynn på disse der. For nå har vi gått gjennom kapittel 1 og 2, og vi har kommet, når vi er ferdige i dag, så vi har kommet godt inn i kapittel 3. Så da faktisk er det en del oppgaver dere kan gjøre allerede nå. Så start å gjøre det her, hvis dere føler dere har for lite oppgaver, så gjør disse der, og hvis dere også vil, så kan jeg legge noen gamle eksamensoppgaver, som er kanskje litt mindre relevant enn disse der, men likevel, det er mye god trening. Så gi meg tilbakemelding da, så skal jeg prøve å gjøre det. Jeg skal kanskje prøve å gjøre det uansett. Men som sagt, begynn på øving 2. Den ligger klar. Den veiledes i dag. Gamle eksamensoppgaver ligger på Himolde X. Og begynn å gjøre oppgaven der, fordi at vi har kommet såpass langt at det er mange oppgaver dere faktisk nå er i stand til å kunne gjøre. Greit, da fortsetter vi med kombinotarikk. Og jeg spurte da hva vi assosierer med kombinotarikk, og jeg fikk ikke så mye svar. Men kanskje det mest klassiske og praktiske eksempelet er vel sykkellåsen. Som har så mange kombinasjoner, og at det er en stor sikkerhet i at med ganske stor sannsynlighet at folk ikke greier å finne koden. Men i prinsipp så er det jo bare å prøve alle mulige kombinasjoner, og før eller senere så vil du greie å finne koden på sykkellåsen, bare du prøver mange nok ganger. Det er sånne type spørsmål, hvor mange kombinasjoner, hvor mange unike kombinasjoner kan du ha i en sykkellås eller tilsvarende system. Som sagt, for eksempel tippekupong er et eksempel på det der. Og det er det kombinatorikk dreier seg om, og så skal vi utvide det her og se litt på å sette det her i system i forbindelse med sannsynlighet og regne på sannsynligheter i den sammenheng, og se faktisk sammenhengen, det skal vi gjøre i dag, mellom antall kombinasjoner og sannsynlighet. Jeg tror vi var ferdig, var på side 79 sist, og der vi så på tippekupongen. Tippekupongen den har tre forskjellige kombinasjoner, eller tre forskjellige muligheter på hver kamp, hjemme, uavgjort og borte. Og når det er 12 kamper på en tippekupong, så blir antall mulige valg 3 oppe til 12. Og så setter vi det inn i kalkisen, så får vi over 500 000 kombinasjoner. Det var det vi så på sist gang, så la oss nå skrive det her litt mer generelt når det gjelder kombinasjoner. Kombinasjoner. Og nå er jeg midt på side 79 i kompendiet. 79 i kompendiet. Så da tar vi det der tippekupong-eksempelet og generaliserer det. Nemlig at hvis vi har M1 som er lik antall muligheter i valg nummer 1. M2 er antall muligheter i valg 2, og så videre. Og så har vi store Nils antall sånne valg. Altså vi har, og i forbindelse med tippekupong da, så var jo dette her 12. Jeg kan skrive det her. Fotball. Så var det 12. Og tippekupongen der var alle M-ene de samme. For da var det tre muligheter på hver kamp, hjemme uavgjort borte. Men generelt så kan det være forskjellig. Men antall, da har vi at antall muligheter, eller antall
mulige kombinasjoner. Antall mulige kombinasjoner da lik produktet mellom dem. Og opp til Marius Nils. Og dere kan gjerne skrive eksplisitt, for der det det plass til. Skriv det her, og skriv produkt. Så antall mulige kombinasjoner, og ha gjerne tippekupongen i bakhodet, bare produktet mellom alle valgmuligheter i hver enkelt fotballkamp. Og som sagt, tippekupongen bare et spesialtilfelle av det her. Nemlig det når det M1 er 3, M2 er 3, og alle valg er 3. Da ser vi på prosjektøren at da blir det 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3. Og så det store Nils antall kamper, 12. 3 i 12. En halv mil. Nå skal vi prøve å sette det her i system og prøve å få oversikten, rett og slett prøve å få verdensbildet. I alle fall vårt verdensbilde i dette kurset, som et ganske stort bilde og som dekker ganske mange situasjoner. Nemlig vi skal se på 4 situasjoner når vi har en endelig populasjon ved å se på urnemodellen på side 80. 3, 2, 4 situasjoner. Og nå jeg på side 80 blank i kompendiet. Og når vi ser for oss urnemodellen, så kan vi igjen tenke på trekning innen idrett. Da du bokstavelig talt har kula nede i en stor skål, og så trekker du. Det faktisk urnemodellen de bruker. Og det den vi skal se på nå, som en overliggende modell, og som beskriver egentlig veldig mange situasjoner. Så vi ser på urnemodellen. Urnemodellen. Og vi tenker oss at alle utfall i et eksperiment er representert ved kula som ligger i en urne. Og så trekker vi kula etter tur, og da må vi skille mellom. Urnemodellen må skille mellom, eller skiller mellom. Skiller mellom 1. Med eller uten tilbakelegging. To. Betyr, altså jeg kan bare skrive veldig enkelt da, rekkefølgen om den betyr noe eller ikke. Det disse to spørsmålene faktisk så koker urnemodellen ned, som vi skal se på det kurset her, bare til at vi skal adressere de to spørsmålene. For hvis vi greier å svare på de to spørsmålene, så vet vi veldig mye, og vi kan dele inn situasjonen i de 4 situasjonene som vi skal gjøre nå ganske snart, og det dekker et veldig stort spekter av mulige problem, både i logistikk, økonomi, revisjon. Vi skal gjøre veldig mange øvinger i forbindelse med fond som har med det her å gjøre, hvis noen av dere skal bli aksjemeglere. Og du vet en del ting, og du skal liksom regne på sannsynligheten for at du skal gjøre de riktige investeringene, kanskje de riktige fordelingene av investeringene. Så er dette her faktisk tilnærmelsen som kan brukes. Og hvis du bare tenker på fotball da, som vi kjente litt til og skal trekke, så vet vi da at det med eller uten tilbakelegging der. Der er det uten. For et lag som har blitt trukket,
I NM I Cup for eksempel, kan selvfølgelig ikke bli med på en ny runde. Så da har vi spikret det. Betyr rekkefølgen noe? Både ja og nei vil jeg si. Altså det betyr noe I den forstanden at jeg tror det har noe med at den som først har hjemmekamp eller noe sånt. Men utover det så betyr det ingenting. Altså det samme laget som må spille mot hverandre. Men vi nødt I hvert fall adressere spørsmålet. Betyr rekkefølgen noe? Og utifra det så kan vi dele situasjonen inn I fire. Sånn, og nå skal jeg prøve å se om jeg greier å si noe fornuftig om det her. Fire situasjoner. Situasjoner. Da har vi trekning. Og så har vi ordnet. Skal vi se da, om vi får til dette her. Sånn. Så må jeg kanskje ta det på den siden, ja. Så tar vi her. Ordnet. Og så har vi her. Ikke ordnet. Så har vi det, og så deler vi den her inn I... Så vi skal gjøre sånn, ja. Med tilbake. Og uten tilbake. Så her kan vi faktisk bruke kombinatorikk selv da, for vi har to situasjoner. Og det to situasjoner, og vi har liksom to utfall, to muligheter. Jo, der to muligheter enten med eller uten. Og det her betyr noe ja eller nei. Så antall muligheter, ifølge den her, det jo to på den ene og to på den andre. 2 ganger 2, samme som 2 I andre, 4. 4 situasjoner. Så vi kaller da bare den der for situasjon 1. Og så kaller vi den her for situasjon 2. Og den her for situasjon 3. Og den her for situasjon 4. For å gjøre ting enkelt for oss, så skal vi bruke eksplisitt I det kurset her, betegnelsen situasjon 1, 2, 3, 4. Slik at når vi skal gjøre oppgaver, så må vi adressere spørsmålet, så to spørsmål der, og finne ut, det ofte oppgave A, hvilken situasjon vi I dette tilfellet. Da skal jeg ringe en bjelle I hodet på dere og tenke, ok, da det to spørsmål jeg må svare på. Spørsmål 1, med eller uten tilbake. Spørsmål 2, betyr rekkefølgen noe? Avhengig av hva du svarer ja eller nei på. 1, 2, 3, 4. Måten vi skal gjøre det på noen, nå skal vi ta konkrete eksempel, for dette blir veldig abstrakt. Vi tar konkrete eksempel på situasjon 1, og så får vi en formel for situasjon 1. Deretter tar vi et konkret eksempel på situasjon 2, og så får vi en formel for situasjon 2. Så tar vi et konkret eksempel på situasjon 3, og så finner vi en formel for situasjon 3. Og denne, vi tror det var den. Det såpass komplisert at vi ikke skal se på den I det kurset her. Altså situasjon 4, den forekommer så sjelden. At vi I praksis faktisk bare har 3 situasjoner å forholde oss til.
Ok, da kjører vi med eksempel 1, som dreier seg om situasjon 1. Situasjon 1. Nå vi på side 82. Hvor mange måter kan vi velge S lik 5 personer på fra en gruppe på N lik 20 med tilbakelegging? Anta at alle 20 personene har et nummer, og at rekkefølgen betyr noe. Og her ser du at jeg hjelper oss litt på vei, nemlig det vi kan spandere på oss å skrive opp for å løse oppgaver, for å angripe oppgaver, det så lite som mulig. Man skriver gjerne om matematikken rundt det her, og det var at n er lik 20, og s er lik 5. Så vi har altså totalt 20 personer, og vi skal velge 5. Og hvor mange mulige valgmuligheter, hvor mange forskjellige mulige femmergrupper har vi da? Så vi skal finne ut hvor mange forskjellige femmergrupper vi har. Hvis vi bare tenker litt på hvordan vi skal komme i gang, skal jeg si, så bare kladder vi litt på siden her. La oss anta at alle personene har et nummer, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pam, pam, opp til 20. Så en mulig valg kan være at vi velger 1, 2, 3, 4, 5. Det er selvfølgelig ett valg. Og vi kan også si 2, 3, 4, 5 og 1. Og det er jo samme personene. Men rekkefølgen betyr noe, så vi må skille dem. Det kan være 18, 7, 3, 1 og 9. 1, 2, 3, 4, 5. Det er en kombinasjon. Og vi ser det er enormt mange. Så hvis vi begynner å telle her, så blir vi aldri ferdig i praksis. Det er i alle fall fryktelig mange kombinasjoner å velge dette her på. Når vi har en gruppe på 20 personer, og så skal vi velge ut en femmergruppe. Hvor mange forskjellige femmergrupper har vi? Jo, men da bruker vi egentlig det vi har lært da. Vi har jo akkurat lært det. Hvor mange kombinasjoner, eller hvor mange mulige valg vi har. La oss prøve da, og se hva vi får. Antall ordnet kombinasjoner med tilbake. Så antar vi her. Ok, vi er enige med tilbake. Det er greit, og vi har ordnet. Så da har vi her. Situasjonen igjen. Greit, og så bruker vi formelen som vi har lært da. Det er 20. Og så skal vi ha med tilbakelegging, så vi trekker de 5 personene, og så legger vi det opp igjen etter hvert. Hver gang vi trekker en person, så legger vi opp i urna igjen. Så da er det fortsatt 20 personer som ligger i urna neste gang. Hvis det ikke hadde vært 19 da, hvis vi ikke hadde lagt den tilbake. Man sier vi hele tiden trekker den, ser vi hvordan den er, kaster den opp i urna igjen. Så trekker vi den tredje gang, fortsatt 20 stykker kula nede i urna vår. Og vi skal trekke en gang til, 4 ganger. Og 5 ganger. For det er 5 personer. 5 stykk. Og det her er det samme som 20 oppe i 5. Og det her kan dere få lov å slå på kalkisen deres her og nå. Selv om det står der, så kan dere bare bekrefte tallet. For dette er noe jeg forventer at dere kan. Ikke bare på øvinger, men også i andre sammenhenger. 20 oppe i 5. Det må dere greie å punche inn på kalkisen. Så ta med dere kalkisen på forelesningene fremover. Vi trenger den til litt småregning every now and then.
Er det noen som har funnet det? Har dere funnet det? 3,2 mil, bra. 3,2 mil. To strek bak og to strek foran. Med andre ord, det her betyr da, skal vi prøve å bare tenke oss til hva det her betyr. Altså den cirka en gruppe her, altså det her, den lille hjørnet her er cirka 20 personer. Så dere i hjørnet her, det er cirka 20 personer. Og må antall forskjellige femmergrupper ikke kan plukke ut fra dere, gitt at når de plukker en person, så må personen gå og sette seg igjen for å bli med på en ny trekning. Slik at de kan i prinsipp trekke en og samme person to ganger. Ja, jeg trekker det, og så kommer du, ja, greit, du trukker, og så setter du det igjen, og så tar det tilfellig trekking en gang til, og så kommer du en gang til. 3,2 millioner. Ok, så la oss prøve nå å generalisere og skrive ned det her, for nå har vi, som sagt, tatt et eksempel, og så skal vi prøve å finne en formel for denne. Om dere ser tegningen, dere ser mønstret, bare ved å bruke stirremetoden på den der, hva blir formelen? Ja, den tegningen her kan vi kanskje bare ha. Ser dere formelen? Og så tar vi og generaliserer. Nå er vi på side 82. Generalisere. Og nå skriver vi her sitt 1. Side 82. Og da skjønner vi at antall ordna kombinasjoner med tilbake er lik Nils opphøyd i Sigurd. Hvor Sigurd er lik antall valgobjekter, for det at jeg vil velge med en femmergruppe ut fra den gjengen der. Så det er altså antall valgobjekter. Og store Nils er altså totalt antall valgobjekter. Dette er formelen. Og det dere kan gjøre hvis dere vil, for det kan være en god oversikt, det er at dere kan tegne en sånn figur som det her, der vi liksom skviser inn formlene faktisk i denne her nå. Slik at den formelen her, vi kan vente til vi er ferdig med alle fire situasjonene, så den formelen her, n i st, den skal da på situasjon 1 i den første ruta. Den skal hit. Skal vi prøve å fylle ut noen tabellen her nå? Og det er ikke så veldig langt, for da at det fjerde situasjonen, den hopper vi over, rett og slett. Men vi skal vite at den er der, og vi skal konsentrere oss om 1, 2 og 3. Ok, da går vi på situasjon 2. Eksempel, som sagt, strategien er å først se på et eksempel, og deretter generalisere. Går på side 83, ser på eksempel 2.
Hvor mange måter kan vi velge fem personer på en gruppe på 20 fra? Uten tilbakelegging. Anta at alle 20 personene har et nummer, og at rekkefølgen betyr noe. Så det betyr at når jeg velger noen, og så velger en person, da blir du stående her, og du får ikke lov å gå tilbake igjen til gruppa di. Slik at første gang jeg trekker, da det 20 stykker i urna mi. Og så trekker jeg en person, og så kommer den personen hit. Hvor mange da personer det igjen i urna mi? 19 stemmer. Og så trekker jeg neste person. Så får jeg 2 stykker her, da det 18, det stemmer. Så ser vi at det blir en mindre for hver gang. Og det må vi ta hensyn til. Så da blir løsningen, altså antall ordnet kombinasjoner uten tilbake. Det lik. Første gangen så det 20. Og så velger en person, så blir det 19. Og så velger en person til, da det bare 18 jeg har å velge mellom. Og så velger en til, for jeg skal jo velge, nå har jeg bare gjort 3 valg, jeg skal jo gjøre 5. Det kan jeg kanskje skrive opp her, at det samme er som n lik 20 og s lik 5. 1, 2, 3, 17 og 16. Så her har jeg fortsatt 5 stykk. Så jeg kan si her s lik 5 stykk. Fem stykker, så vi vil gjøre det sånn, så vi sparer litt plass, for vi trenger litt space nedenfor. Nå skal jeg skrive om den der. Dere enige i at dette her det samme som? Altså 20, 19, 17, 18, 17, 16, la oss si at det blir sånn da. 20 gange 19 gange 18 gange 17 gange 16 gange 15 prikk, prikk, prikk 3, 2, 1 Så hvis de tar og men det jeg skal bare ha her, det jo disse her Så hvis de nå tar og deler på 15 gange 14 gange 13 gange 3 gange 2 gange 1. Kjøper dere at dette der samme ting igjen? Fordi at vi har jo lært i matta, og de fleste av dere har jo hatt det, at 15 kan strykes mot 15, for her det ganging mellom. Og som sagt, så lenge det ganging mellom tallene, så kan ting strykes. 15 går mot der, og så en 14 her som vi ikke har skrevet opp da. Den går mot den. 3-en går mot 3-en, 2-en mot 2, 1 mot 1. Så vi står igjen med bare det vi skal stå igjen med. Nå har matematisk kommet frem til at vi kan introdusere noe for å gjøre litt skrivebesparelse. Vi gidder ikke å skrive dette her. Men hvis vi skriver 20 utropstegn, som kalles 20 fakultet, så det bare en kompakt måte å skrive på hele det dyret der. Kompakt skrivemåte. Så det å skrive 20 fakultet, det veldig skrivebesparende. For da slipper vi å skrive 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, pam, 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 pam. Er det noen som har hørt om fakultet før? 20 fakultet? Ja.
Bra. Men vi skal gjøre litt nummer ut av det, for det ikke alle som har gjort det. Og jeg har lovt at vi ikke nødde å kunne matematikk for å følge kurset her, så det må jeg holde. Men som sagt, dette 20 fakultet, og hva blir dette her da? Femten fakultet. Enig? Så da skriver vi opp det, ja. Det samme som 20 fakultet delt på 15 fakultet. Men det det samme som 20 fakultet delt på 20 minus 5 fakultet. Enig? Så satte vi inn det her i kalkisten, og da får vi 1,860.480. To strekk foran, to strekk bak. Må du skrive 20 minus 5, eller kan du skrive 15? Du kan skrive 15. Grunnen til at jeg skrev 20 minus 5, det at mange vil spørre hvor kommer den 15 fra. Og generelt da, så vi skal se da, ganske så snart, så vil den generelle formelen, den vil være det her. Skal jeg straks skrive opp. Altså at 15 her, det vil være Nils minus Sigurd. Og fordi at vi skal nå i neste steget generalisere, så valgte jeg å skrive det på den måten, for da generaliseringen mer åpenbar. Jeg forstår ikke spørsmålet. Ja, det helt rett, og spørsmålet hvorfor kan vi ikke bare gange disse her? Både disse røde tallene her, for da får vi 1,8 millioner. Det helt rett, det riktig. Men veldig godt spørsmål. Hvorfor ganger vi ikke bare 1, 2, 3, 4, 5 tall, og så vi ferdig med det? For da får vi jo rett svar med en gang. Grunnen til det, det at når vi skriver på en måte her, da er det lett å komme derifra og til den generelle formelen. For det generelt, når du har Nils antall valgobjekter totalt, og du skal ha Sigurd valg, da den generelle sammenhengen da, det som står der oppe. Og for at vi skal se at det konkrete eksempelet her, generalisere seg til det skal være og det som det riktige, så valgte vi å gjøre det her. Men det et veldig godt spørsmål, for dette eksempelet isolert sett, så det bare å skrive 20, 19, 18, 17, 16, ferdig. 1,8. Og det rett svar, og det riktig. Men fordi at strategien vår her at vi skal gjøre det på en sånn måte at vi lett generaliserer det, så valgte vi å gjøre det på den litt ekstra tungvinte måten her. Så det var et godt spørsmål. Men stemmer det her med intuisjoner? Hvis vi ser her, vi har samme situasjon her. Og her har vi med. Tilbake. Og her har vi uten. Det ene er 3,2 mil, det andre 1,8. Går det rette veien, stemmer det med deres intuisjon. Ja, det stemmer med intuisjon, fordi at når jeg ikke kan legge tilbake, så har jeg mindre å velge mellom på de påfølgende valgene. Og når jeg har mindre folk å velge mellom, altså gang nummer to da, første gangen så har jeg 20, og så har jeg 19, og så har jeg 18 bare, og så har jeg bare 17, og til slutt 16. Så det blir litt mindre valgkombinasjoner, og da får jeg også selvfølgelig litt mindre kombinasjoner til slutt. Så hvis du har litt, der er det 3,2 og der er 1,8, så det har ganske mye å si. Med eller uten. Ok, greier vi å skvise inn den formelen der da, inn i tabellen vår? Greier vi å skvise inn her?
Den skal da høre til på situasjon 2. Skal vi bare druse på og ta den siste situasjonen her. Og da har vi faktisk gått gjennom alle situasjonene, så vi skal dette kurset. Situasjon 3. På side 84. Altså, vi starter med et eksempel. Sitt 3, side 84. Sånn. Hvor mange måter kan vi velge 5 personer på ut fra en gruppe med 20? Det var uten tilbakelegging. Og rekkefølgen spiller ingen rolle. La oss se på det. Vi har fortsatt Store Nils lik 20, og vi har fortsatt Sigurd lik 5 valg. Så av denne 20-gruppa her, så skal jeg velge ut fortsatt en liten 5-gruppe. Men denne gangen så betyr ikke rekkefølgen noe. Og heller ikke skal jeg tilbakelegge. Ok, da prøver vi å se. Skal vi se. Da skriver vi opp antall. Antall ikke ordnet. Antall ikke ordnet. Kombinasjoner uten tilbake. Det lik. Kjøper dere at det lik antall ordnet kombinasjoner delt på, altså antall ordnet, delt på antall måter å sortere. Og sortere på. Skal vi se om vi kan ta et veldig sånn kort eksempel da. Hvis vi har 3 personer da. Og vi skal velge ut 3. Så skal vi se hvor mange måter er det å gjøre. Vi kan velge 1, 2, 3. Vi kan velge 2, 3, 1. Og vi kan velge 3, 1, 2. 3, 2, 1. Kanskje hvor mange jeg mistet nå. Der, sånn. 2, 3, 1. Hvor mange kombinasjoner har jeg da? 1, 3, sånn. 2, 1, 3, ja. 1, 3, 2. Da har jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det tror jeg skal stemme. Da har jeg alle kombinasjonene. Stemmer det, eller er det noe jeg mangler? Jeg har mange 3. Hva jeg mangler da? Skal det bli 9, ja. Skal vi se. Ja, kanskje vi kan gjøre det sånn, ja. Så da har vi i hvert fall den der, det er eneren, og så en. Nei, jeg tror det er samme, ja. Nei, det er bare 2 måter å starte med en på. For det er bare så 2 her. For hva slags andre måter skulle vi starte med en på? Det er bare dette, ikke det? Det er ikke mer enn ta. Så da er vi ferdig med eneren. Ok, hvor mange 2-er? Jo, vi har så mange måter å gjøre 2-er på. Og så mange måter å gjøre 3-er på. Enig? Jeg tror det stemmer. Så vi har totalt 6 stykker da.
6 stykk. Så det det her betyr, det det at hvis rekkefølgen ikke betyr noe, så betyr det at disse her, det samme valget. Dette her liksom samme valg. Fordi at vi har ikke ordnet, fordi at rekkefølgen betyr ikke noe. Så dette samme ting enn dette. Slik at hvis vi tar vår ordnet kombinasjon av totalt 3,2 millioner, og så deler vi på antall som samme ting enn, for å kompensere for på en måte den dobbelttellingen, for her har vi en ja, 6 dobbelttelling. Vi har telt den gangen her, har vi telt 6 ganger for mye, for det jo samme tingen der. Slik at i denne 3,2 millionen, så har 1, 3, 2 og 3, 2, 1, de har blitt telt 6 ganger. Fordi at her, når det ordnet, da det forskjell på disse her. Da det forskjell på disse, alle 6, når det ordnet. Og når det ikke betyr noe ordninger, sånn som her, når det ikke betyr noe, så dette her akkurat samme ting igjen. Så da tar vi bare dette tallet, og så deler vi på antall måter vi har sortert på. Dere da basert på det litt handwave-argumentet? Dere enige da at vi tar bare å den 3,2 millioner der, og dele på antall måter å sortere på. Det strategi. Og la oss gjøre det. For da fant vi jo at skal vi se. Ja, vi må bruke den andre, eller vi måtte bruke det, skal vi se. Ja, stemmer. Jeg sa litt feil der. Vi måtte bruke denne. Her ordnet uten tilbakelegging. Her, så vi har ordnet uten tilbake. Tilbake, for da, det her ser vi nå. Vi har uten tilbake, oi sånn, uten tilbake her, og uten tilbake der. Så da må vi ta også ikke ordna, da tar vi, for å finne ikke ordna når rekkefølgen ikke betyr noe, så uten, så må vi ta ordna uten, men så må vi kompensere for dobbelttelling. Skal vi kanskje skrive for det, skrive det her. Gjør vi sånn, som en liten sånn tekst da. Kompensere for dobbelt, eller det er multippeltelling. Det behøver ikke være dobbelt. For multippeltelling er det faktisk. Multippeltelling. Kjøper dere den? Og så skal jeg vise dere noe. Når vi her hadde vi 3 valg. I dette tilfellet. Så det det samme som 3 fakultet, det samme som 1 ganger 2 ganger 3, og det det samme som 6. Slik at siden vi har 3 forskjellige valg her nå, så hadde vi 6 forskjellige dobbelttellinger. Men her hadde vi jo ikke 3, jeg bare tok 3 for at det er overkommelig, og da har vi liksom oversikten. Men vi har 5 valg. Så da har vi 5 fakultet, og det kan dere få lov å regne ut på kalkis. For det tror ikke dere tar i hodet. Dere kanskje husker det. Men bra. For det samme som 1 ganger 2 ganger 3 ganger 4 ganger 5, og det 120. Og det derfor jeg tok 3 eksempler, da, for hadde jeg tatt 5, så måtte jeg ha tatt 120 kombinasjoner på tavla, og det har blitt litt mye.
Men det altså, vi har på en måte 120 dobbelttellinger eller multipeltellinger eller måter å sortere på. Sånn som det her. Når vi har fem valg, eller det her er tre valg da, og 120 når vi har fem valg. Og det må vi kompensere, den multipeltellingen må vi kompensere for. Og da bare bruker vi det her da. Sånn, det her blir altså fem fakultet delt på det vi fant i den andre jeg har nå som var 20 20 fakultet delt på 20 minus 5 fakultet. Og det her skal vi bare skrive om på en måte. Vi har lov å gange med 5 fakultet på begge sider. Eller på både opp og nede. Skal vi se. 1 over. Og 1 over. Enig. Og gått den mot den. Og da er det her samme som. 20 fakultet delt på 20 minus 5 fakultet gange 5 fakultet. Setter vi inn tallet her nå. Det tror vi skal spandere på oss og gjøre. Og får 15.504. To strekk foran og to strekk bak. Vi startet på 3,2 millioner. Ordnet. Og med, så skrur vi inn den, og så bytter vi den fra med til uten. Og så bytter vi fra ordnet til ikke ordnet. Raser vi fra 3,2 mil til 15.000.